Jeg jobber der selv, jeg burde ha. Det er litt der oppe. Kom ut, kom frem, snakk med oss, det gjelder. Kom ut, kom frem, snakk med oss, det gjelder. Kom ut, kom frem, snakk med oss, det gjelder. Kom ut. Ja, da vil jeg bare ha en liten pause, hva vi skal gjøre nå. For deg som kommer rundt.